Funkausstellung IFA Berlin er en messe for medieteknologi. Det er en messe med sine egne ritualer og moter. Og i år skulle det være 3D. 3D-briller for 3D-spill, enda flere briller, og enda flere for like mange 3D-skjermer. 3D-teknologien er ennå underveis. Men brille-TV på skjerm er bra på sitt beste, og kan til og med se stilig ut når brillene er utformet av kjente designnavn. Sony har også laget 3D-briller som pumper bildene rett inn i øyet. Det er en slags 3D-walkman som var koblet opp til deres eget 3D-kamera, som har dobbelt opp av linser og bildebrikker. Med ett bilde rett inn i hvert sitt øye, så har du løst problemet med bildelekkasje en gang for alle. Men det kommer til en pris. For hvis du skulle hatt denne tungvekteren på nesa i lengre tid, så hadde du trolig fått nesa nettopp til en tungvektsbokser. Og derfor måtte folk holde brillen på plass med hendene. Og da er det kanskje like greit å ta grep om en 3D-kikkert, som også kan doble som 3D-videokamera. Eller, som Toshiba, kaste brillene og bare se i 3D. Toshiba ermöglicht das komfortable 3D-erlebnis mit dem bloßen Auge. Mit glasses-free 3D. 3D ohne Brille. 3D-skjermene til Toshiba ligner på de gamle postkortene med loddrette plastriller. Smale linser som sender atskilte bilder til hvert øye. Men disse rillene formes etter synsvinkelen til opp til 9 seere, og de formes for å følge hodene deres når de beveger seg. For å få til det, så må øynene til seeren følges av et kamera på TV-apparatet, eller som her på den bærbare PC-en som også har 3D-skjerm. Men realisme kan være noe annet enn 3D. Det kan for eksempel være detaljrikdom. Og dette er en 84-tommers LED-TV med 8K-oppløsning, og det betyr at den er 16 ganger skarpere enn full HD. Og du må tett på for å se de aller minste detaljene, så når du går et stykke unna, er bildet så skarpt at det kan dekke en hel vegg. Det virker ganske lite i sammenligning dette nettbrettet fra Sony som kan åpnes som en bok. Skjermene kan spille sammen i PlayStation-formasjon, eller de kan spille hver for seg, som for eksempel i denne videospilleren. En mus, som også er en skanner, det tror jeg faktisk ingen andre har tenkt på før LG laget denne. Her skal mer eller mindre sleivete håndbevegelser over arket settes sammen til et bilde, og da må dataprogrammet holde tunga rett i munnen. Og det gjør det stort sett, selv når de skannede tallene klippes ut og kan limes rett inn i kolonner i et regneark. Og dette er en datamarihøne. Den programmeres med svarte og hvite firkanter som barn kan fylle ut selv, og den kan læres opp til å spille og gå og mere til. This is Ladybug robot to teaching to how computer is works without using PC. Simply use this small robot with four sensor and using like a binary code to scan this command into the memory to execute the program. This is the basic of concept of computers, but I don't using computer to teach how computers works. I using Ladybug to teaching how computers works. Det var marihøna, men hva har en bil på IFA-messen å gjøre? Jo, den har ikke bare hestekrefter, den har også datakraft. Og den skjønner hva du sier. Please say a command. Call Jason on cell. Calling Jason Johnson on cell. And now the system is, phone is calling him. Du kan også si hvor du skal, men noen ganger må bilen ha litt hjelp. Sand Street address including the city. 1600 Pennsylvania Avenue, Washington. That address doesn't exist on this street. Say a house number between 1 and 2899. 2899.
2899. Is that right? Yes. I tried to speak American with it, but it sometimes has problems with my accent. Andre ganger det bilføreren som trenger litt hjelp til å holde seg våken. Den danske anti-sleep pilot måler ikke når øynene dine glir igjen. Nei, den beregner seg i stedet fram til når du bør ta en pause, og dermed kommer den trettheten i forkjøpet. Mens man kører, så viser den i displayet at man blir mer og mer trett. Og det kan jeg illustrere sånn her, at den trettheten bygger opp til den når toppen. Der vil herefter komme en kort rødt lys og en tydelig signal om at nå bør man holde en pause. Kommer der. Og da kan kanskje dette være en fin måte å klemme trettheten ut av hodet på. Eller kanskje denne løsner nakken og lar drømmene fly. Videre bakover til radiorør og fjerne stemmer fra fortida. Og selv om transistoren ikke lenger er siste skrik, så er drømmene om framtidas teknologiske muligheter de samme.